Hei sann, folkens. Velkommen tilbake igjen til Euro Truck Simulator. Vi hadde vi hadde satt av den Kessel Kiel. Så vi skal ta og hente den. I tillegg så har vi kun, hva må svare da, 89 XP, eller EP, igjen for å komme til level 9. Så vi ligger veldig, veldig nært. Nå skal jeg til å si det, at nå bare kjører jeg ut her. Og så krasjer jeg selvfølgelig. Det er jo veldig bra. Så bra start. Flott. Nok en gang. Beklager, folkens. Prøve å holde meg på veien og ikke krasje resten av episoden i hvert fall. Men snart level 9, ja. Så det er bra. Da har vi en level igjen, så kan vi oppgradere diverse ting. Så skal vi inn her vi. Den skal vi ta. Så er det bare å plukke den opp. Vi må nesten stå og se hva den spørsmålstegnet der er for noe også. Håper, nei, selvfølgelig går vi ikke det via den. Det var jo kjipt. Jeg tror egentlig det er bare bemanningsbyrå. Så jeg tror vi bare kjører. 6 timer og 39 minutter. Jeg skal passe på før jeg kjører ut her. Bil der, men han får stoppe. Da er vi på vei. Hva sier skal vi ligge på? Går det fortere? Ja. Hadde gått fortere i hitfeltet. Ja, ja. Men vi kommer så der. Flott. Ser jeg har fått masse kommentarer på hva slags bil jeg skal kjøpe neste. Jeg har ikke fått lagt det sammen helt hva for en av dem som har vunnet, for å si det sånn. Men jeg tror det at vi skal ta og bare kjøre kommentarfeltet helt fram til vi har nok penger. Så skal jeg ta og legge ihop, altså når vi treffer rundt 120.000 og vi er level 10, så skal jeg ta og legge sammen alle kommentarene som har kommet inn i forhold til hvem som vil at jeg skal kjøpe hva. Jeg vil da si at det vil ikke være vits å, eller vet du hva? Jeg skal ta og lage til en undersøkelse, skulle jeg til å si, bare sånn spørreundersøkelse på websiden min, jpep.com, så det er masse lettere, enkelt og greit. Så gå inn der, så vil dere finne det på høyre side, på uansett hva side dere går inn på egentlig, så tror jeg det skal ligge på høyre side der. Så jeg skal gjøre det sånn. Det blir lettere det. For min del i hvert fall. Så de som eventuelt har kommentert allerede, hvis dere bare går inn der og trykker av det valget dere vil at de skal kjøpe, så skal vi se hva det ender opp med.
Men jeg kommer bare til å legge ut selve merket. Det vil ikke være ok, den og den modellen og sånne ting. Det vil bare være en Volvo, en Scania, en Majestic, en DAF. Ja, dere kan velge mellom alle de, selvfølgelig alle typene vi har i spillet. Men det blir ikke lagt ut sånn at ja, den sånn som her for eksempel, en Volvo FH16. Sånn, da ligger vi 120, nei 110. Skulle ha sovet igjen snart, men jeg lurer, jeg tror, det var egentlig derfor jeg trykte F6 her nå i sted. For å sjekke hvor lang tid jeg har igjen av, før jeg må sove. Gjenstående kjøretid, ei, ei, ei. 4 timer og 53 minutter. Og vi har 5 timer og 41 minutter igjen til vi er fremme. Pokker. Det skulle jeg kanskje ha tenkt på. 90, da er det bare bremsen ned. For her, dette her er disse her greiene som ja, tar bilder av deg. Så nå når vi har kjørt forbi, så er det bare å gi på igjen. Jeg tror ikke den her tar meg. Jeg tror den tar på den forrige, eller på andre områder, så vi får se. Neida, ser bra ut. Legger vi oss i 110 igjen. Yes. Selv om fartsgrensen er vel 90. Så vi heller prøver å kjøre inn litt tid på i forhold til det sovegreiene. Det er så kjedelig å måtte sove midt i greina nå, for da mister jeg vel faktisk tida. Så jeg kan faktisk ikke sove, jeg må kjøre hele veien. Så vi må bare gi på. Så nå har vi 5 timer snart igjen. Vi har 24.28. Ok. Tida går fort ned her da. Det er jo bra. Det ser ut som det er motorvei hele veien opp til Kiel. Nå har jeg sjekket kartet, det kan vi gjerne ha nå på. Oi, det var en bil jeg nesten tok. Ops. Skal vi se, jeg skal ta og gå inn her. Vi har et lite stykke her, men det er helt ok. Det skal vi klare oss fint med. Så da er det motorvei hele veien opp. Her skal vi inn nå på en ja. Det er fortsatt på 7-arm nå, men det går bra. Så lenge vi klarer å holde den tiden her vi, så skal ikke det sovegreiene være noe hviletider, eller hva pokker vi vil kalle det. Den vil ikke ha noe å si, egentlig. Sånn at vi klarer svingen her greit. Legger vi oss rett ut igjen på. Skal vi prøve å få den opp igjen 110. Eller skal vi av her borte? Vi skal av her borte vi. Greit, oi. Skal ikke vi legge oss inn og skvise han karen her. Ja, kom forbi. Sånn. Så kjedelig å trykke bilene opp i det autovernet. Det er som også rot. Jeg har også fått forslag rett og slett om å kanskje på jeg begynner å snakke engelsk på videoene mine, bare for å få litt flere subscriptions. Jeg er litt usikker der. Jeg tror jeg kommer til å holde denne kanalen her norsk. Hvis jeg eventuelt begynner på en engelsk kanal, så vil jeg informere deg om det på denne kanalen her.
men jeg tror nok jeg kommer til å lage en egen kanal for det. Men da blir det jo også enda mer videoer for meg å lage. Så jeg er litt usikker der ennå. I tillegg så prøver jeg å komme i kontakt med litt andre youtubere i Norge. Så kanskje vi kan lage noe i lag. Det er også et prosjekt jeg har, jeg holder på å prøve på det, men jeg har sett noen forespørsler til noen, men jeg har ikke fått noen svar tilbake enda. Så vi får se hva det blir til. Det var faktisk Alfred som tipset meg om det. Jeg har tenkt litt selv på det også, så han skal sies, men det er litt gøy at han tipset meg om det og sa at jeg har jo egentlig ingenting å tape på det. Og det har han helt rett i, så derfor tenkte jeg at ja, greit, jeg prøver. Men jeg vet ikke helt hvor stor kanalen til de andre bør være. Nå nærmer jo jeg meg 500 selv, så jeg tror nok jeg vil holde meg rundt de med 500 og oppover i forhold til å kunne skaffe meg, altså at jeg kan hjelpe deg og deg kan hjelpe meg, for å si det sånn, i forhold til subscribers, abonnenter som det heter i Norge. Og vi er nede i 3 timer her, og jeg har 3 timer og 12 minutter. Nå har vi bikka. Vi har klart å kjøre inn flott. Så får vi bare håpe at det går greit, at jeg ikke sovner på veien allikevel. Det har egentlig gått veldig fort inn i turen, føler jeg. Det har vært fine veier da. Så ligger vi nå i 125. Åh, vi skal av her vi. Ho ho. Jeg så ikke før nå. Shit. Jeg tror jeg må bremse ned litt. Vi skal opp her. Wow. For et veikryss. Åh, det var bare så vidt jeg så, rett og slett. Så det har holdt faktisk den ledelsen vi hadde på kviletiden på å ryke. Men det gikk bra. Nei, sånn kanskje. Legger oss i midten her. Prøver å komme oss opp igjen i rundt 100-110. Nå ligger vi i 124, det også funket. Kjenner vi oss fort fram. Nå er jo vi i Tyskland, så... Autobahn. Fri fart. Sier vi. Han blir blåere og blåere, denne mannen i senga der borte, altså. Så han begynner nok å gjespe snart, tenker jeg. Det vil nok skje før vi er fremme. Klokka i spillet er 7:45. Skal vi ta og legge oss over her, sånn at vi kommer oss forbi han. Denne turen her har vært helt fantastisk, jo. For utenom den krasjen i begynnelsen, selvfølgelig. Så har jo det... Vi har jo bare sust av gårde.
Tydeligvis, når jeg kjører sakte, da går det bare galt. Da krasjer jeg. Men nå skal vi inn på den smale veien, så da er det vel egentlig bare å ta det litt mer med ro, tenker jeg. Vi skal slå av cruisekontrollen, vi skal ta for bremsen ned litt her, for vi skal ta en hard venstre sving. Ja, jeg skal ikke bremse helt ned, beklager det. Nei, der kom en bil. Oh. Wow. Jeg så ikke sant før den kom akkurat, og det var akkurat på tide. Kom igjen, kjør. Go, yes. Greit, da har vi 54 minutter igjen på sånn drittvei. Det er jo litt kjipt, men det får noe heller bare være. Her er noen som spiller Farming Simulator. Kjøpt seg en Dodge. Ja, en annen ting. Jeg tror kanskje jeg kommer til å spille inn litt flere videoer i kveld. Så det kan være at neste video allerede er spilt inn. For i dag så er jeg... William har lagt seg. Men min fru, hun er ute på vift med venninne. Så... Da er det så lett å bare sette seg ned og spille. Der kom Jespen. Visste han kom. Så har vi 33. Ja, vi har en time igjen før vi må legge oss faktisk. Så det skal vi klare fint. Men det som er litt spesielt med disse her i Euro Truck Simulator videoene, for det er jo at alt etter oppdraget så blir de så lange eller så korte, for å si det sånn. Så det blir nok bare det oppdraget her nå, så søver vi og så ser vi, det kan, ja, Kiel har ikke vi utforsket, tror jeg. Så vi kan ta oss og sjekke om det er noen forhandlere og sånn der. Og så må vi jo selvfølgelig finne hva oppdrag vi skal ta nå neste. Da er vi nesten fremme her. Vi ser pilen, skal jeg til å si, blinkende oppe der på GPS-en. Så det er good. Det er så treig ut av krysset. Skjønner ikke helt hvorfor. Men det er greit. Og hvis det er sånn, så skal jeg få lov til. City står det på oppe. Fjerda. Kanskje jeg kan kjøre til City. Det har vel gått litt fortere, tenker jeg. Da var senga rød. Så nå spørs det hvor tid han begynner, og så la til nevn her og sånn. Vi må jo klare å komme oss av våre og få parkert inn i vogna før vi begynner å få bøte også. Sånn som jeg skjønner det, så har jeg 58 minutter igjen, så... Det må jo gå greit, det. Vi skal beint fram. Her er det ingen spørsmålstegn. Ja. Beint fram og litt til venstre. Blir det rødt lys? Kom on. Floatings. Skal vi inn her? Skal vi bare kjøre rundt her og parkere? Så sjekker disse to andre jentene som kjører for oss. Hvordan de ligger an.
Jaggu klarte ikke på første forsøk. Fantastisk tur. Godt jobbet bare. Skadebåt, ja, ok. Greit. Men det var en bra tur. Det var en meget bra tur. Så nå tror jeg vi kjører mer på langtransport. Så skal vi finne oss en plass å sove, først og fremst. Så det er en rett ved siden av her. Skulle egentlig ha... Jeg lurer faktisk på å kjøre bort på verkstedet der i stedet for. Bare for å fikse bilen også. Siden jeg nå klarte å skade den enda mer, så... Åh, rødt lys! Åh! At jeg ikke fikk noen bot der. Ja, jeg vet jeg begynner å bli trøtt. Åh, begynner å bli veldig trøtt. Sånn. Grønt lys. Go, go, go. Så bare kjører vi inn på her. Så vi fikser den først. Sted. 2000, ja, det er greit. 69.000 igjen. Vi skal ikke gjøre noe mer. Så bare parkerer vi. Og så. Sånn. Skal vi se. Tidlig morgen. Skal vi ta, bare få snudd den her vi. Sånn. Oppe der. Først så tar vi firmaplanleggeren. Se hva Simone og Halina. Simone er innom 19 timer. Halina er innom 6 timer. Flott. Spennende å se hva de bringer til bordet. Vi er da i Kiel. Kiel til Kolding. Det var ikke lange veien. Kiel til Stockholm, faktisk. Oi, den var lang. Den var skikkelig lang. Kiel til Stockholm der også, ja. Med yoghurt, faktisk. Kiel til Kolding. Den var ikke lang. Men det er den beste, altså. 31.000. Nei, 31... euro per kilometer, faktisk. Det må jo bli den, da. Skulle gjerne vært i Stockholm, selvfølgelig, men nei, det blir nok vanntårnet til Kolding. Så vi skal ta oss og hente det, siden vi har har fortsatt litt tid. Og masse lyskryss bort gjennom denne veien her, altså. Kom an, bli grønn, bli grønn. Åh, måtte jeg stoppe helt da. Yay! Og så blir han glad grønn her også, ja. Så da skal vi bare hukke på den handen. Så... Vanntårn til Kolding. Ta oppdrag. Sånn. Og folkens, jeg vil bare si takk for at dere så på. Så må dere ha en fortreffelig kveld videre, og så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!